Hva betyr det? Å være ond. Kartet. Lever. Aldri. Jeg så et spøkelse her i går kveld. Så. Spøkelse. Her. Kveld. Går. Alt du har hørt. Du. Alt. Har hørt. Jeg hørte ham dessverre ikke. Dessverre. Jeg husker det som det var. Om det var i går. Han dro hjem etter at han forlot. Dro. Han dro hjem.